og velkommen til oktoberinnslaget av Fra seernespalten. Her skal jeg gå gjennom noe av det utrolig kule jeg har fått tilsendt av dere seere den siste måneden. Og da er det bare å sette i gang. Anja Mathisen har sendt oss denne utrolig søte tegningen av meg som en shy guy, eller shy girl som det kanskje blir. Kasper Kos har tegnet Carl. Herman Holting Paulsen har sendt oss denne pixelart-versjonen av hele redaksjonen, inspirert av Megaman. Vi har fått inn et klipp fra Oddvar Mørk som skriver «Altid gøy når du har spilt i over 4 timer på et savegame, og dette skjer i tillegg til at spillet krasjer umiddelbart etterpå og savegamet ikke funker lenger». Magnus Rammel har laget Level Up Fireteam fra Destiny 2. Jesper Raknes har sendt oss denne kule tegningen av Mario. Vi har fått inn en tegning av Rune, Carl og Nick fra Ludvig på 10 år. Tusen takk! Denne gangen har jeg også fått tilsendt ting i fysisk format for første gang. Vi kan begynne med en ting som jeg har fått som ikke står navn på. Det står «Sjå e-post», men jeg kan ikke se å ha fått en e-post, så hvis du har sendt meg dette her, gi meg beskjed. Men da er en utrolig kul perla-versjon av Owlboy, altså Otus. Tusen takk, denne her var dritkul, den skal definitivt opp på veggen bak meg. Jeg har også fått tilsendt en litt større pakke, denne er fra Espen Hellevik. Han legger meg et lite brev her, han skriver «Hei, til Rune, t-skjorte er til deg, jeg vet ikke om han passer, men du kan uansett legge han til i hodeskallekolleksjonen din. Det er forresten samme t-skjorte som Sid i Toy Story har på seg». Kult! Til Carl står det «Det super ultra hyper grensespringende megakule laminerte papiret er til deg. Er poison bra mot water? Er flying bra mot ghost? Nå trenger du ikke lure mer. Her er det nemlig en full oversikt over weaknesses og types fra Pokémon». Kjempekult! Og til meg skriver han «Å ha ansvar for en haug av seerbidrag krever energi. Ta deg en sjokolade». Tusen takk, denne her skal nytes i kveld. Det er tydeligvis mange av seerne våre som spiller Rainbow Six Siege. Her er et klipp fra Christian Ulriksen som plutselig oppdager at det er noen ut forbi vinduet. Og før jeg avslører hvem som vinner denne månedens t-skjorta, vil jeg minne om at akkurat du kan vinne de helt egne superkule Level Up t-skjorta om du sender inn noe kult til oss. Det kan være tegninger, coverlåter, noe kult du har fått til, eller noe rart du har oppdaget i et spill, eller hva som helst annet som er spill eller Level Up relatert. Vinneren for seerbidragene for oktober er Alexander Thorsen, som har sendt inn denne fantastiske videoen om at et sikte ble fjernet i en update i Rainbow Six Siege. Gratulerer så mye, Alexander! Og plutselig så er Fra seerne tilbake i starten av desember. You what? Oh my god! Okay, it's happening! Everybody stay calm! What's the procedure, everyone? What's the procedure? Stay calm! What? Stay alive, I'm getting help! You'll always be with me. And you'll always be my brother. How can we not talk about family?